Hei, og hjertelig velkommen til en ny video på vår kanal. Farley har sagt til meg at han har lyst til å slutte i 4. etasje, og det bare for å gjøre mer ting som han gjorde før, impro og stand-up og sånne ting. Og jeg liker det ikke. Jeg synes det er utrolig teit. Jeg har gått til min gode venn og sidesitter, Klitu, aka Christer fra Crystal Shrimps. For å be om hjelp, og han har en måte som han kan krympe meg ned til molekylstørrelse på. Så jeg kan gå inn i hodet til Farley og incepte en idé om at vennene hans i 4. etasje er viktigere enn noe annet i livet. Hello! Ok, bare stå der, Jonas. Ja. Og husk at det tar 10 minutter før du ekspanderer igjen, ok? Ok, men er det sånn at pikken min også blir liten? Kunne du bare... Men er du sikker på at dette kommer til å funke? Nei. Ja, de skjønner at du ikke hører hjemme da. Bare lat som ingenting, så går det helt fint. Er det dine nudes? Ide. Altså, er det her virkelig nødvendig? Så tar vi det helt med ro her. Hva faen? Kode rød, han pissefyr der her! Hva faen gjør jeg nå? Du må komme deg til kjernen av personligheten hans! Men, du har bare 2 minutter igjen. Bare fortsett nedover. 2 minutter igjen. Hei, Jonas! Hei, hva faen skjedde med barten min? Det er ikke lov med bart her inne. Jeg lurte på om du kanskje kunne vurdere å fortsette 4. etasje. Du tenkte du skulle bryte deg inn i huet mitt? Altså, Det er ikke så veldig hyggelig, Jonas. Altså, men det var ikke meningen å... Jeg bryr meg egentlig ikke så veldig. Christer og Martha, jeg tror jeg trenger litt grann hjelp her. Prøv å fokusere på den positive delen av personligheten hans. Herregud, han er jo helt... Farley, jeg lurte på om jeg kanskje kunne få snakke med... Jeg er en veldig balansert person. Altid glad, alltid sint, alltid trist, alltid apatisk. Pikken min ble kjempesvær. Jesus Christ, Jonas. Oi, sant. Dritbra jobber da, Jonas. Er det her farlig, liksom? Er det, ja. Ja? Farlig. Ja. Så det er bare meg og deg igjen da, Jonas? Ja. Kanskje en vakker dag så gror de frem igjen. Gror en liten farlig der, som Groot.